Hei, jeg er Per Kjetil, og dette er Minera Skiferskolen. I denne serien om ulike metoder for å forme og tilpasse skifer, skal jeg vise hvordan du lager en vinkelrett kant ved hjelp av en metode som kalles hogging. Til det trenger du en rissenål, som det her, eller noe annet du kan risse i skiferen med. Det kan være en syl eller lignende. I tillegg trenger du en settmeisel som er butt i enden, sånn som det her. Både rissenål og settmeisel får du tak i hos våre forhandlere som er spredt rundt om i hele landet. Denne metoden for tilpassing er fin å bruke dersom du ønsker å dele en murstein på lengda. Resultatet er en tilnærmet vinkelrett og presis kant, og står svært godt til vår mursteinstype Minera Rustic. Det er helt unikt for oppdragsskiferen at den kan risses og knekkes på denne måten. Dette gjør oppdragsskiferen spesielt verdsatt, og som sagt spesielt der viskanten er synlig, som for eksempel på hjørnet av en mur. Da skal jeg vise hvordan du deler en vanlig hogd murstein, en type rustic. Den har jo en hogd kant, det er jo visflata på denne mursteinen. Veldig enkel å tilpasse på lengdene, og det kan jo i mange tilfeller være behov for å ha et kutt da, som kan brukes som et hjørne. Så bruker jeg en sånn ripper da, eller en spiss gjenstand er jo nok egentlig. Poenget er å få et godt spor i overflata. Hva som er overflata er egentlig også litt vesentlig, og der ser du ser hjørnet her nå, du ser kanten på steinen. Det er et tydelig merke etter et riss. Det er alltid oppside på mursteinen. Jeg har ripet et litt kraftig spor som bryter overflata godt i skifferen. For å få den enden her nå mest mulig vinkelrett, så er det om å gjøre å overføre en markering fra overflata til baksida. Jeg sikter den inn sånn, noenlunde sånn, og tilsvarende her. For ordens skyld, og så setter jeg på et spor her også. Sånn. La den ligge på den siden. Vippe den opp litt. Legg nå under på ene hjørnet. Om det er her eller her er ikke så farlig. Bare at risset, altså oppsiden som nå ligger ned, har en god klaring fra underlaget. Da er det å bruke meisel. Da bruker jeg en såkalt settmeisel, som er helt tverr, altså flat. Denne skal bare overføre kraft fra baksida da, og foreta en knekk av skiferen. Denne er såpass smal at det er ganske enkelt. Litt forsiktig først, så at den kanskje får ta litt tak. Og så kanskje den kan begynne å dra på litt. Der. Du finner en nedlastbar steg for steg skriftlig forklaring på metoden på vår nettside. Link til den ligger i beskrivelsen under. Den er praktisk å ta med seg når du går i gang for første gang. Sjekk også ut denne spillelista som viser alle metoder for forming av skifer. Alt ettersom hvilket skiferprodukt du skal tilpasse, hvilken form og visuelt uttrykk du ønsker. Lykke til med deling av murstein ved hjelp av denne hoggemetoden. Det er mye enklere enn du tror og krever mindre fysiske krefter enn du tror. Og sees!